dere. Endelig er det tid for nye filmer. Og ja, nå er det jo sånn at jeg har lagt ned mye tid når det kommer til Sør til Nord-filmen. Den har tatt på veldig. Så derfor kommer jeg ikke til å lage noen langfilmer utover nå. Men jeg tar opp de der vloggfilmene igjen. Der det blir korte filmer med blanding av fiske, selvfølgelig. Natur, litt fremgangsmåter og bare fiske og ha det gøy. Så neste filmene nå, de blir korte. Og vi skal da innom Kragerø, Lillesand og Grimstad-områdene, Larvik. Og det jeg gleder meg aller mest er når vi skal til Danmark nå 2. april. Da skal vi ned og lage langfilm, men jeg kommer til å lage en liten vloggserie fra den turen. Jeg digger hele året på jakten etter ørreten, men det er jo deilig nå som våren kommer, merker at temperaturen går opp, vanntemperaturen stiger sakte, men sikkert. Byttedyra blir til livet, ørreten blir det mer fart i, og ja. Jeg tror det blir mye moro fremover, og jeg gleder meg til å dele det med dere i de kommende vloggepisodene. Kommer til et nytt område sånn som her nå, så er det å stå og følge med litt. Gjør alltid det. Står og følger med om det er noe aktivitet. Og så drar jeg alltid ut linene. Klargjør det. Synes det er litt enklere. Mens jeg står og følger med. Og så tar jeg aldri for mye line da, til å begynne med. Det er sånn standard. For du begynner jo alltid noen korte kast og jobber jeg utover. Og hvis du drar for mye line klar, og du skal ha de korte kastene, så blir det liggende så mye line oppi her. Og det er unødvendig. Sånn. I dag så fisker jeg med, ja, jeg har gått ned litt på fortommen. Jeg har en 9 fot ferdigtapert fortom som går ut i 0,26. Og så har jeg satt på rundt 50 cm med 24 ut til flua. Og der har jeg på en liten vaskebjørn. Det er en otter. Valgt den i dag på grunn av området jeg er her nå, så er det litt, ja, det skrår litt nedover, blir fin dybde, og da kan jeg få den daletida jeg vi over de kantene som er her. Her jeg står nå, så er det jo alltid lurt å ikke gå rett ut og begynne vade. Begynn gjerne å kaste når du står litt opp på land. Det er jo ingenting av fluelina kommer litt på land og resten uti. Men ta heller å fiske av veldig nærme før du da går ut til vannkanten, og da eventuelt kan jobbe deg utover vade da. Som dere ser her på dronene nå, så er det jo ikke store bukta. Men her har du dypere vann rett utenfor. Du har fin dybde og perfekt bondforhold med tanke på tida vi er inne i. Så det her er et område jeg har veldig trua på. At det smeller i dag. Og det er også mye av grunnen til at jeg har valgt den plassen her utifra de forholdene som er. Nå er det jo sånn at det der med fremgangsmåte når du kommer til et nytt sted. Det som er viktig er å komme i posisjon for å fiske området mest mulig effektivt. For det øker jo da selvfølgelig mulighetene betraktelig til å få noe. Så hvordan man går fram, det kan være litt ulike måter. Hadde det her vært en mer bukt som var mer bueforma, så hadde jeg gått inn ut på tuppene og heller jobbet meg innover i bukta. Sånn som den her som er ganske åpen og fin, så begynner jeg heller litt inn på land, og så jobber meg utover, og så jobber jeg meg mot den delen av bukta der jeg har observert at det er en helt annen type bånd. Det er litt mer steiner, og ja, biotopen forandrer seg litt. Oi, dæven! Den tok hardt innpå her. Oi! Nydelig ørret da, vet du. Tok akkurat i kanten bortpå her. Vi får den i hoven her. Der kommer den. Flott ørret. Her. Ja. Tok med en gang. Det var gøy da. Ikke av de der store, men gøy når de tar akkurat der du forventer at de skal ta. Når de går i lufta, det er alltid like gøy. Og så er det litt spesielt da, for akkurat her jeg er nå, her har jeg fått mange store hittil i år. Jeg har fått på over 3 her, jeg har fått på 2, 1,5 har jeg fått et par stykker av.
Også en del av den dimmen dere så her nå. Så flotte, flotte røtter. Da prøver vi litt til, og vi ser om det er flere. Det var en god start. Veldig klart vann. Nå prøver jeg å følge med litt, for hver gang det kommer sånne rolige perioder, at ikke det trekker, så kan det fort begynne å vake. Og det som er typisk på sånne områder her, at fisken kommer veldig fort inn. Det kan være dødt her litt, og så pang, så er det 2-3 fisker innpå. Veldig typisk den tida vi er inne på nå, at det hender på grunn av vanntemperaturen er på vei opp, ørreten har begynt å bli mer aktiv, forflytter seg mer. Og da kommer de inn, da. Og da gjelder det å ha flua ute og være klar. Åh, det er et eller annet som sier meg at jeg må ha et kast til ut her. Det ligger i korta. Skal jeg bare kaste noe uten å treffe hekken bak her? Der. Jeg vet ikke, det var bare et eller annet som utpå der nå, ut mot kanten. Hæ? Det er helt rått når du får den der magefølelsen at du nå biter det. Ja, der gikk den. Det der har hendt mange ganger også. Du bare får den der... ja, akkurat på lik linje som når du skal ta ett kast til. Du bare føler at du må det, og så smeller det. Så det er viktig å stole litt på den der magefølelsen. Det er viktig. Oi. Da var jeg nede bak. Ja. Nå benytter jeg anledningen til å gå over fortom og krok. Det her har jeg vist før. Du tar kroken, setter den ned på neieren, og så drar du. Hvis den stopper, da er den fin. Hvis den bare glir over, da er den ikke fin. Der. Prøver vi der nå. Da var jeg borte i fisk igjen. Når du holder på den måten der, er veldig sånn rolig bortpå. Da kan det hende vi må få med noen veldig, veldig små fluer etter hvert. Sette på noe tolle loppe eller... Nå tar vi et kast til da, så skal vi se. Der. Vi la det her fordale litt da. Og der sitter den. Ja, det var ikke store fisken. Den merket jeg var borte og lugget et par ganger, så den har følt med fra utekant. Og det her var ikke store. Så den går fort tilbake igjen. Nå tar vi et kast til ute i samme område. Det kan alltid være lurt. Uten å treffe noe bak her nå. Der. Så skal vi se. Den merket jeg var borte og lugget fra ganske langt ute. Så den har nok fulgt meg inn før den tok lenger innpå her. Oi, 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 den dro lina. Da drar den. Der tok den. Den var ikke store fisken heller. Den merket bare lina bare... Det var ikke store fisken det der heller, men rett før den tok ordentlig da, så dro ut lina. Det er så deilig. Tok bare det ene kastet til nå, for at det kan være en finere fisk inneblant i, men hvis det er enda en liten enn nå, da går vi videre. For da er det en liten steam innpå her. Hei, hei. Ja da, vi prøver. Jeg har fått noe små.
på en sånn dag som det her, så ja, jeg liker å ha fluer som kan dale. Og da er jo vaskebjørn en flue som er veldig fin. Og så er det ja, litt små rekemutasjoner. Og det spiller ikke noen rolle at det ikke har kommet noen reker opp på grunna ennå. Fisken tar det den kommer over. Og så er det jo typisk nå på våren at ørreten kan bli veldig selektiv. Så du kan ha dager som du kan prøve alt du har i flueboksen, og ørreten vil ikke ta. Mens andre dager så tar den alt den kommer over. Men selvfølgelig, fluevalget er jo viktig utifra hvordan du vil fiske det området du er. En jiggy flue for eksempel, du får ikke dala den like mye inn på grunna. Og det er mye grunn til at jeg velger små fluer, vaskebjørn, små rekeimitasjoner, lopper og så videre. Det er nettopp fordi jeg vil at det skal få lov å henge litt. Veldig ofte når jeg kommer til en ny spot, så fisker jeg ganske aktivt, litt fort, ikke så mye daletid. Etter hvert som jeg har fisket over, jeg har vært inne, går ut igjen, pause og ut igjen, så tar jeg mer og mer daletid. Så jeg fisker av veldig rolig over bukta. Fordi områdene som jeg er på nå, da, det er typiske områder som ørreten kommer forbi. Den kommer inn fra dypere vann og opp på de grunntområdene her i litt kortere perioder. Så det her er sånn typiske områder du kan komme med. Det er helt dødt. Du kan prøve å fiske litt, gå inn, sette deg, og så pang, så er de der. Det er litt sånn typiske områder jeg er på nå. I takt med økende vanntemperatur nå på våren, så er det jo klart at ørreten blir mer aktiv. Den sprer seg mer, den kommer, ja, hva jeg skal si for noe da, de der periodene som den kommer forbi, eller opp på grunnere vann, og så videre, de blir bare lengre og lengre, og oftere utover nå. Så mye handler om vanntemperatur. Det er jo viktig. Når den øker, så blir jo alt mye bedre. Og skal du få ørret, så må du bare ha litt kunnskap om fiskeområdene dine, og ikke minst hvordan ørreten oppfører seg. Så er egentlig det den store hemmeligheten. Og når du kan det, så kommer jo det der med fremgangsmåter, hvordan du skal gå fram for å være mest mulig effektiv, da. Så alle kan jo få ørret bare ved å gå ut og kaste, men man øker mulighetene betraktelig hvis man har en fremgangsmåte da, med litt baktanker, holdt jeg på å si. At man tenker gjennom hva man gjør, da, bare før man går rett ut og begynner å fiske. Det å legge en plan noen ganger, komme seg i posisjon for å fiske området du er mest mulig effektivt, det er jo blant annet med på å øke mulighetene. Du har jo det å observere, sitte og følge med. Hvorfor fort skal du gå fra et område? Skal du fiske, gå inn, vente 5 minutter, så ut igjen? Andre steder så er det dødt, så må du videre. Så det er all den der kunnskapen og erfaringen man bygger seg opp da, som er gull verdt etter hvert. For å få den erfaringen og alt det der, da må man ut. Man må ut og prøve å feile. Og mye av grunnene til, sånn som for min egen del, jeg deler jo alltid områder som er bra. Men jeg deler aldri nøyaktig steiner og hvor på områdene. Og mye av grunnen til det er jo nettopp fordi er man ny innenfor det feltet her, så er det en stor fordel at man prøver å feile på egenhånd. At man heller får hjelp i riktig vei, og så må man finne ut av resten på egenhånd. Det mener jeg er viktig da. Med det så sier jeg takk for nå, og så kommer en ny vloggepisode nå om veldig kort tid.